Stavanger, the most beautiful city in I Stavanger, der starter dagen med regn. Så dere ser så er det bløtt på asfalten. Men det kommer til å bli et lite opphold i regnværet på ettermiddagen. Og solen den vil kikke fram mellom skyene. Uten at det akkurat skal skrøyde av at det blir noe voldsomt godt vær for det. Og i morgen kommer det bare overskyet vær og mer regn. Men varmen i ferd med å sige litt nordover mot Norge nå. Så kryss fingrene. Ha en riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! For nå er dette ene brakt! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov vekk! He's a real nowhere man! Sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Inte mer sockertøy og inte mer lade, sleng inte gul.